Takk, president. Stortinget behandler i denne saken endringer i en lang rekke lover. Det avhendingsloven, borettslagsloven, bostadsoppføringslova, eiendomsmeglingsloven, finansieringsvirksomhetsloven, skatteloven og tomtefestloven, så det mye arbeid vi har foran oss. Regjeringens begrunnelse at det i de siste årene har vært en rekke negative avisoppslag om de såkalte lavinnskuddsboliger organisert nettopp som borettslag. Og lavinnskuddsboliger kjennetegnes jo ved at kjøper ikke trenger særlig meget egenkapital for å finansiere boligen. Boligene altså det vesentlige finansiert gjennom felleslån som borettslaget tar opp. I praksis omtales lavinnskuddsboliger gjerne som boliger hvor fellesgjelden utgjør 80% og innskuddsdelen da følgelig 20%. En fordel med lavinnskuddsboliger at det blir lettere for personer med begrenset egenkapital å komme inn på boligmarkedet. Det imidlertid et stort problem hvis kjøperne ikke forstår konsekvensen av hva de har kjøpt, og kjøperne heller ikke har økonomi til å betale sin del av felleskostnadene når hverdagen melder seg. Det i Norge i dag 345 000 borettsleiligheter. Av disse så utgjør altså lavinnskuddsboligene en forsvinnende liten andel. Den foreliggende proposisjon legger til grunn at problemet med borettslag med for lave individuelle innskudd fra andelseierne i forhold til fellesgjelden som hviler på borettslaget, et soliditetsproblem som bør bekjempes ved lovmessige tiltak. Disse inngrepene faller altså i 3 hovedkategorier. For det første foreslås innført en lovbestemmelse om at det heretter ikke skal kunne opprettes borettslag som må låne mer enn 75% fra banker eller andre eksterne långivere. For det andre at det innføres lov- og forskriftshjemler som har det til felles at de grunnleggende skal bevisstgjøre kjøpere av borettsleiligheter av hva de reelle økonomiske forpliktelsene vil være i årene som kommer. Og med særlig vekt på å synliggjøre den reelle prisen på det tidspunktet kjøperne treffer beslutning om å kjøpe. Hensikten altså at den enkelte skal forstå rekkevidden av de forpliktelsene man tar på seg som andelseier, både for selskapets driftsutgifter og kapitalkostnader. Det tredje tiltakspunktet, eller hovedgruppa av tiltak, det altså flere lovendringer som går ut på at man skal kunne påvirke og forhåpentligvis redusere risikoen dersom det viser seg at andre andelseiere misligholder sine forpliktelser til å betale felleskostnader og organiseringen av sikringsordninger. Jeg tror før vi fokuserer på eventuelt svakhet ved borettsformen, også skal være klar over at i et litt lengre perspektiv så har borettsformen i Norge bidratt til boligreising. Den har vært betydelig i våre byer, og den har hatt stor betydning for boligsaken i Norge i etterkrigstiden. Vi må passe på at vi ikke utsetter borettsformen for reguleringer som gjør den mindre attraktiv, slik at vi påvirker folks evne til å velge fritt den boformen de ønsker. Vi må huske på at borettsformen også for mange da vil alternativ ikke være selveierboliger, men rett og slett være henvist til et rent leiemarked. En samlet fagkomité støtter de forslag som går ut på å gi den enkelte andelshaver god oversikt og informasjon som setter vedkommende i stand til å treffe informerte beslutninger. Og komiteen støtter også det som går ut på å redusere risikoen gjennom sikringsordninger for andres betalingsmislighold. Men på ett punkt så har komiteen delt seg, og det gjelder da det foreslåtte forbud mot høyere belåning enn 75%. Vi som skeptiske til denne begrensningen jo selvfølgelig ikke imot at det vises varsomhet ved låneopptak, men regjeringen foreslår et system der det lovgiverne som en gang for alle bestemmer maksimal finansieringsgrad, og ikke som i alle andre låneforhold
lar det være opp til den enkelte boligeier og banken å avtale hva som skal være egenkapital og hva som skal lånes. Vi tror en slik regel blir for stiv, og at beslutningen da tatt en gang for alle, uten spesiell konkret kunnskap om risikoen som den enkelte da kjenner til, og sine egne forhold. Vi mener videre at hvis man ser på omfanget av problemet, så har det i løpet av 10 år vært 10 konkurser i borettslag. Og vi vet jo også at vi har utmerkede løsningsmekanismer for de tilfellene hvor det blir betalingsstans i borettslag. Også da er jo beboerne sikret langt flere rettigheter enn tilsvarende selveiere er i en konkurssituasjon. Så må vi også være klar over at i en konkurs så er det først og fremst innskuddskapitalen. Den tapes jo før den er beskyttet mindre enn fellesgjelden som er tatt opp med lån i bankgjerne. Og det betyr jo også at hvis innskuddsdelen er lav, så vil i en konkurssituasjon også tapet for borettshaverne være tilsvarende beskjeden. Dersom man ikke lenger skulle tillate i lavinnskuddsleiligheter, vil det nok øke soliditeten i det enkelte borettslag, men denne soliditeten kommer primært bankene til gode og ikke andelshaverne. Så etter min mening så har man lagt alt for stor vekt på dette tiltaket. Og man kan også da bli forledet til å tro at andre og viktigere forhold ikke spiller så stor rolle. For eksempel størrelsen på gjelden, rentenivået og hvordan rentene kan utvikle seg. Og det er også et spørsmål for seg om dette såkalte innskuddet, om det i virkeligheten er oppspart, eller om også det må lånes, og eventuelt da på hvilke betingelser. Og i en konkurs så vil altså hvis man da har finansiert innskuddet sitt som sin private forbruksgjeld, så vil jo det være med låntageren, uansett om man bor i borettsboligen eller ikke. Det er disse og langt viktigere forhold som altså egentlig avgjør om andelshaverne makter sine utgifter. Komiteen slutter seg til departementets vurdering at begrensende av belåningsgrad i hvert fall ikke skal gjøres gjeldende for senere låneopptak. Noe annet ville vært helt umulig å praktisere, så vi støtter oss til at man i hvert fall bare reserverer denne begrensningsregelen til stiftelsestidspunktet. Det er heller ikke noe ønske om å endre den enkelte andelshavers mulighet til individuell nedbetaling. Bolig er den viktigste spareform i Norge, og det bør den også kunne være for de som bor i borettslag. En samlet komité mener også at det er viktig at kjøperne av borettslagsleiligheter sikres opplysninger om totalprisen på boligen. Markedsføringsloven er bindende for enhver næringsdrivende som lever av da å selge og formidle boligsalg. Det er utarbeidet en bransjenorm for markedsføring av bolig, og det er også da rett og slett disse bransjenormene som nå gjøres og skrives inn i de forskjellige lovene. Så dette er i samsvar med etablerte regler når disse kravene om prisopplysninger inngår i eiendomsmeglingsloven, avvinningsloven og bostedoppføringsloven. Komiteen mener at de foreslåtte endringene vil bidra til at kjøpere av andeler er informert når de treffer disse langtrekkende beslutningene. Boliginvesteringen er kanskje noe av det viktigste beslutningene man tar i familien. Og likeledes så støtter man departementets vurdering om at reglene bør rette seg mot profesjonelle aktører ved forbrukersalg og ikke ved overdragelse mellom forbrukere, typisk når det selges mellom familiemedlemmer. Så har man erfaring for at enkelte selskaper og personer har kjøpt langt flere andeler enn det de har tenkt å bebo eller fysisk kan bebo. Og det er det man gjerne omtaler som spekulasjonssalg, og der har komiteen også vært enige om å si at man ikke skal erverve, andre kan ikke erverve enn de som senere kan bo i borettslaget. Avslutningsvis så vil jeg også peke på at det er tatt opp et forslag. Når man da understreker eiendomsmeglers opplysningsplikt, så er eiendomsmegler ofte avhengig av å få disse opplysningene fra forretningsfører eller boligbyggelaget.
Og vi ønsker å fremme et forslag, det ligger i innstillingen, om at vederlaget og gebyrer i forbindelse med overdragelse bortfaller hvis ikke eiendomsmegler har fått disse opplysningene. Så vi fremmer da formelt også forslaget her i salen om dette.